Da har vi tatt plass et helt annet sted enn det vi pleier å gjøre. Vanligvis sitter vi i en sofa på Martins. Nå har vi blitt flyttet ned i kjelleren, og her har vi det ganske trivelig, Fredrik Westgaard. Veldig flott, veldig flott. Jeg synes dette var mer moderne studio enn vi har vært vant med. Så har vi med oss en som har vært med oss før i sofaen, Eirik Soltvedt. Ja, det var hyggelig. Velkommen tilbake. Takk. Og så har vi med en som ikke har vært her før, David Vatne. Og er det på grunn av meg at vi er her nede? Det er ikke vi som er gjestene der oppe. Det er faktisk ikke det. Det er musikkvis som har kommet litt i veien for oss, dessverre. Så hyggelig at vi har fått langveisfarende, eller forbipasserende, eller hva vi skal si. Flytoget går jo forbi Lillestrøm. Ja, og alle som jeg tar går vanligvis forbi, men denne gangen valgte jeg å gå av. Det er første gang jeg satte flytoget som stopper på Lillestrøm. Ja. Jeg er veldig nøye med det å ta de som går rett forbi, så ser jeg en annen vei når vi passerer over Åsen. Ja. Her pleier vi da å prate veldig mye om lokalfotball, og det har jo du kommet veldig mye borti det siste året, Davy. Med bobilen din rundt i Norges land, så har du vel treffet på både det ene og det andre. Ja, vi har... Etter erfaringene med Toten i fjor og grasrotkamp der, så bestemte vi oss for å følge bedre med og speile den delen av fotballpyramiden. Tippeligaen er en forsvinnende liten del av norsk fotball, det er for så vidt Obos-ligaen og Køppen også. Den store aktiviteten foregår jo nedover i divisjonene og nedover i årsklassene. Og begeistringen, engasjementen, lidenskapen er den samme, og det ønsker vi å vise, og det har vært fantastisk spennende, og vi har blitt veldig godt mottatt, folk er begeistret, og ikke bare de som får besøk av oss, men også de som er på samme divisjonsnivå, og som ser at vi tar dem på alvor, vi lar dem komme til ordet, og vi speiler den gleden de føler med frivillig arbeid, med treningsinnsats, med kamper, og med alt det som rører seg i og rundt fotballklubbene, på alle nivåer i norsk fotball. Ja, for det er jo der hjertet ligger. Alle kommer fra en sånn klubb. Mm. Alle har gått graden i en sånn klubb. Det er nesten ingen som har vokst opp i Viking eller Vålerenga eller Brann. De fleste kommer fra en klubb, og de fleste har en tett relasjon til en sånn klubb, fordi at de har ungene sine der, eller de har spilt der selv, eller de har en veterangjeng de treffer og går på årsmøte med og ser videoopptak fra kampene med. Så dette er norsk fotball på sitt aller, aller herligste. Og går du forbi en garderobedør, så er det akkurat samme samtalen, akkurat samme retorikken, akkurat samme ordvalget, om du passerer en som spiller Champions League-finale, eller en som spiller bedriftsfotball, eller 9. divisjon på neste. Akkurat de samme ordene, hvis du bare hadde slått den litt tidligere, du må bevege deg i bakrom. Det er akkurat de samme termene, akkurat den samme tillemmingen og lidenskapen. Det er kun farten og ferdighetene som varierer fra nivå til nivå. Men det er utrolig fascinerende, og vi blir tatt imot med begeistring og entusiasme alle steder. Blant barn, på Frøyland eller i Strindheim, eller rundt omkring på Osterøy, der Monsignor Mjelle kommer fra, men ikke så veldig mange andre fotballstjerner. Men nei, det har vært veldig, veldig gøy, og jeg synes det passer veldig godt med TV2s tilnærming, TV2s holdning til fotball. Det er en genuin begeistring for norsk fotball. Og norsk fotball lå i videste forstand i redaksjonen, og det synes jeg vi klarer å vise gjennom disse reportasjene. Dette stemmer vel bra med sånn du har opplevd det, for du har jo vært fra tippeliga, og i hvert fall ned i 4. divisjon, Erik. Ja, det synes du på en måte ordlegger veldig bra. Og kan vi ta et eksempel i forhold til, vi tappte en kamp nå for 2 uker siden, og da kommer jeg på senter på lørdagen, og da blir jeg jo på en måte hudflettet av den pensjonisten, eller den onkelen og den tanten som har vært på kamp, og sier hvorfor gjorde du ikke det, hvorfor gjorde du ikke det, hvorfor bytter du ikke det selv? Sånn, at du får på en måte det er engasjement mange lever i lokalmiljøet, og det er viktig på en måte for TV2 og den satsingen at de på en måte de tar det på alvor, som du sier, og viser, for de interesserer mange. Ja, vi har klart å finne ut før sendingen at dere to har en connection i forbindelse med hans far, Willy. Men ellers så tenkte jeg skulle fortelle deg litt mer hvem han er her på Romerike, da. Men du kan jo si litt om den relasjonen. Ja, jeg kjenner jo faren hans, viser det seg gjennom først guttejuniorfotball i Brann. Han var veldig lovende og entusiastisk spiller. Og så ble han journalist i konkurrenten. Jeg jobbet jo i Bergens Tidende. Den gangen hadde vi 3 aviser som dekket sport. Både Bergens Tidende, Bergens Arbeiderblad, som det het, og Morgenavisen. Og William var en meget engasjert og
morsom, festlig, en spilloppmaker og en humørspreder, fantastisk entusiastisk fyr som skapte mye glede og begeistring med sitt vesen og væremåte. Så fant han seg en dame på, så vidt jeg vet, Buøy, og forsvant til Stavanger og begynte i Rodans Avis, som var en slags søsteravis til Bergens Arbeiderblad, og siden til Aftenbladet. Og William har støtt på i ulike sammenhenger opp gjennom årene etter at han flyttet til Stavanger. Så han tilhører en sånn forening som heter De Syv Fjellet, som er en gjeng eksilbergenser. De fleste er jo innen olje og sånn, men også William er med i det. Sammen med svigermoren til Jostein Flo, eks-svigermoren til Jostein Flo. En meget brogig forsamling som jeg har vært nede og holdt foredrag for. Så de lever der i en slags frivillig eksil da, i Stavanger. Jeg vet ikke, Fredrik, det er vel, du kjente vel igjen litt av beskrivelsen av faren i forhold til sånn vi kjenner Eirik? Ja, jeg har også en connection med Willy, men det var ikke via mediebransjen. Det var noe konjakglass på hydranten på Jessheim, så jeg har også møtt Willy, og det er som fars og sønn, er det ikke det du sier? Ja. Etter hvert, han har jo vært kjent for å uttale seg ganske fritt, og er en fargeklatt i lokalfotballen. Sønn? Sønnen er det. Epplet faller åpenbart. Ikke mer i det hele tatt. Men det som er, dere har jo hatt sånn deadline-sending, og det bør vi åpenbart begynne med på Romerike, for den var jo den litt kjedelig, den som var nå i høst i forbindelse med overgangen. Men i lokalfotballen skjedde det noe, og vi kan se på da Eirik Soltvedt ble Romerikes svar på Harry Redknapp. Deadline-day i dag. Vi har med oss Eirik Soltvedt. Hva er nytt, Eirik? Nei, vi har akkurat siden etter spillet 17 minutter før fristen gikk ut til Stanley Hugba. Ti landskamper for Nigeria og spilt i Sarpsborg, Kisa og Lyn. Så vi er fornøyde. Hektisk dag, men det endte opp på Ullevål 20 minutter før midnatt, så fikk ordnet det. Ja, så da har vi en klar til mandag mot Årnes. Det blir spennende. Er det flere som har kommet inn? Ja, vi har to stykker som ligger i systemet som vi gjerne er klar. Det er Grøsshud, altså bror til Marius og Simon Hjertbassen. Inne på fyrene. Jeg trodde ikke på det bråket var. Jeg trodde dere var på flystripen på Gardermoen. Kjøpt på Jessheim. Video tatt opp av NFF-ansatt Christer Madsen, også EIF-medlem, vel? Ja, det stemmer det. Det ble veldig hektisk der, for vi gjorde en avtale med Stanley egentlig tidligere på dagen. Og så var jeg på jobb, så var jeg ferdig over 10, og så var ikke den godkjent. Så måtte jeg ned til Ampel Lillestrøm og kopiere passet i bilen min og dra med papiret ned til Ullevål og få sammen med overgangshjem og få det lagt inn. Så det var 17 minutter før fristen, så var han klar. Er han god? Han er annet tidlandskap for Nigeria, så det er bra. Ja, men han spiller fotball. Ja, han er jo alt for god for Fjellson. Han slutter mange dager. Det er på en måte en type vennetjeneste, altså hvis man snakker om at man har spilt sammen i Ulkisa sammen, og så at han sto uten klubb og ville egentlig høyere, men på en måte fikk ikke noen klubb innenfor fristen for de profesjonelle spillerne. Han har jo vært i Ørn denne sesongen, men han har vært hos dere i Ulkisa tidligere. Du kan jo sette på deg Ulkisa-hatten og fortelle hvorfor han ikke spiller Ulkisa lenger. Løper ikke nok. Nei, han løper åpenbart da nok. Ja, vi håper jo det da. Vi ønsker i hvert fall å finne folk som løper og ha folk som løper. Det er det de sier. Du kan bare stå bak og kline bare og stå og vente på det. Jeg vet at du er fløymann, Davy, så vi skal jo ned. Det var faktisk Egersund-sitat da. Ja, vi skal jo ned og spille mot Fløy, og vi har jo dem igjen. Vi hadde dem på UKI, og dem var rett og slutt retningen. Men i forhold til løpet, så har han løpt de to kampene vi har spilt, og har vel fått to bestemannspriser, så vi er fornøyde, og det skaper litt engasjement, som du sier, og i forhold til lokal med å få en kar som er 10 landskap og fungerer inn på Eidsvoll Rål, som det bor 15 000 mennesker, så det. Da kommer det ekstra folk, det blir solgt mer pølser, vafler, de unge gutta ser opp til det, altså det skaper liksom entusiasme rundt, og om det så er for 6 kamper. Men trener han, er han ned på trening? Ja, sånn, ja han er på trening nå. Så han setter standard og er ned og som er rolig. Ja, og det er jo det som er det punktene det som det måtte. Det er viktig. Ja. Så, fantastisk. Du regner med at det bare blir i år også? Ja, vi har klart avtale på det, at det blir de 6 kampene som igjen, og så. Men er det sånn at andre da følger med på det dere driver med, og ser han og får lyst til å? Ja, så bruker jeg noen av de jeg kjenner kontakter i divisjoner og sånt, så får vi på en måte prøve å hjelpe gutten til et nivå som han passer på, som er betraktelig høyere. Vi kan da fort ta en litt status på lokalfotballen siden vi hadde sending sist. Da. Kjapt i tredje, der er det jo nedrikstriden som er interessant. Nå har det plutselig blitt sånn at selv om dere i Ulkisa 2 ligger rett over streken, så kan dere allikevel rykke ned. Forklar det. Ja, vi kjemper vel om at i og med at nordlandslaget gjør det så veldig bra,
så kan jo da de to dårligste elverne rykke ned fra tredje divisjon hvis Mjølner berger plassen. Mjølner ligger an til å rykke ned, så da rykker sannsynligvis bare den dårligste elveren ned fra avdeling 1 til 10. Og per nå så det Vadmyra. De og Tertnes kniver vel om å ha den siste sikre, og de på 18 poeng, og Ullkisa 2 på 21. Så de rykker ikke ned. Det det Vadmyra vi kjemper med da, om å unngå den siste elveren. Så det blir tight det. Kjapt da til divisjonen til Eirik, der jo toppstriden interessant. Tre lag som kjemper om to opprykksplasser. Mm. Og det, der det jo, Høland har vært gode. Altså Høland har vært gode i hele år, og stabilt over tid, og har vel kun det tapet sist mot Lørenskog. Så de går nok opp. Og så spørsmålet i forhold til Fett og Lørenskog 2, og nå virker det som Lørenskog 2 har mobilisert, eller det har vi gjort hele sesongen, men jeg tror de to går opp, og så tror jeg Fett tar en 7-3-plassen. Lørenskog 2 vel bare 3 poeng bak Aurskog og Høland nå. Ja. Og det var jo tips vi bomma med grovt her før sesongen, men så husker jeg også vi fikk noen meldinger fra Gjelleråsen-fansen når vi var på Haugeset i Gjelleråsen i kvalrunde i cupen, hvor det da ble belga. Du har bomma! Det hadde vi ikke. Dem er langt ned på tabellen. Men å ha Lørenskog 2 på 11. plass og Høland på 7. der har man bomma litt. Bommer litt også, Fredrik. Jo, bommer og treffer om hverandre. Det akkurat som Bånsen til vanlig. Ja, men vi har jo god hjelp fra vår venn Steinar Pedersen som filmer. Det ikke den tidligere fotballspilleren. Det en som bor i Gjerdrum Davy. Så du ikke misforstår at han har blitt fotograf. Og vi har jo bilder da fra det oppgjøret som dere spilte mot nettopp Fett. Da ser vi på det. Det tidlig i kampen er det Christian Brix som hedder. Og så er det Glenn Vilsgaard som redder Erik. Så er det en hens da, som blir dømt for å komme av denne sjansen til Stanley Hugba. Der har vi Stanley Hugba. Som jeg mener, det her skal du score, altså. Dette mannen han har sittet og hausa nå, han skårer ikke der. Det. Men det er bra spill, altså en god overgang. Det var Marius Røsrud som la passningen der. Så kommer den målet som jeg veldig skuffet over, den markeringen i boks her, skal du se. Der har vi 2-1, og så får han hedde umarkert. Det er Lasse Bergan Foss. Det er for enkelt. Tidligere Høland og LSK, så vidt. Og så kommer den her, der vi har tømt hele laget. Så det ser egentlig ganske dumt ut, men han helt alene. Der er det. De som har tatt ferie bak der. Kristoffer Blix, hans 27. scoring i denne sesongen. Det var en godgrøter scoring, det da. Ja, her kommer den som vi snakker om igjen. Der er faktisk jeg på banen, spiller igjennom igjen. Litt for lang passning til Løs. Nei, han ble dratt ned, så dommeren innrømmer etterpå at han skulle dømme straff over et kort. Og det er derfor det blir kaos her. Oi. Det var frispark utover. Nei, han dømmer frispark angrep på keeper, men han som blir tatt, han blir holdt hele veien, så rekker ikke ballen. Og dommeren sier etterpå etterkant at han har fått hardt pes fra veileder på at han... Dommeren er for øvrig Mahir Kagatai fra Femstad. Og spiller med temperament er Jim Freddy Pedersen, er det korrekt? Og så ser du vel etter hvert nå at jeg står bort og prøver å snakke med linjedommeren. Husk om du får med det? Nei. Der er det priset av selve taklingen. Så den frispark der grep, men holdningen i forkant blir ikke vist. Ok, så han... Ja. Han holdt inn i feltet? Ja. Han holdt mens han var på vei. Du får ikke sett det her vinket ut fra vinkelen da. Så er det litt Diego Costa her. Men er det bra standard på dommer, det lokalt nærvær i divisjonen med? Hvis du ser på nivå på spillene, så er det jo ikke noe. Man kan på en måte ikke forvente noe mer enn det. Så jeg synes jo på en måte dommer gjør seg best, og som ofte så er det veldig en god tone mellom spillere og dommer. Så det løser seg ikke. Jeg synes på en måte ikke man kan si noe på det. Nei. Ikke det problemet lenger? Nei, det ikke det. Vel igjen, takk. Det er god stemning og handshake for peace. Her er vi Soltvedt som takker for kampen. Diskuterer litt da. Snakker med dommeren og prøver å holde for klarhet til hvorfor han ikke dømmer straff. Og veileder ganske tydelig etterpå på at han blir holdt 5 meter og at det skal være straffe. Og rødt kort. Ja, men han står med å si at han står i feil vinkel i forhold til situasjonen. Da. Men linjedommen bør se det, liksom den tilbakemeldingen han får. Da. At han bør hjelpe. Mm. Men klart, 2-1, 2 minutter slutt, ok, kanskje. Man vet aldri i fotball, men... Du spiller litt enda. Du sa vel egentlig at du ikke skulle få mye på banen? Ja, det hender at jeg tar på meg trøya, men prøver jeg egentlig. Er det krise, eller er det noe liksom du kan vise de andre? Nei, det handler ikke om å vise, tror jeg. Det handler litt om at når vi 12-13 spillere, og du har den bakgrunnen. Men du har noe bidra med, altså? Ja, du, litt engasjement og litt sånn trøkk, og liksom at du har vært med litt før, og liksom prøver å få, liksom, i hvert fall noen måte må snu kamper.
Men du har ikke skåret mål i år i fjerde divisjon? Nei, nå har jeg vel spilt 100 minutter, så det er jo ikke mye jeg har spilt i løpet av sesongen. Altså. Og ingen, null mål? Ja, to mål i min. Det ødelegger statistikken, dette her. Jeg var toppskåret to ganger før, da, så da spilte jeg også like lite. Så. Og ble toppskåret? Ja, jeg spilte 7 kamper året før, og 7-8 året før, ja. Jeg ble skåret 14 mål, så... Men jeg blir jo eldre også, David. Ja. Jeg er jo ikke noen unge gutt lenger. Noen ting går ikke ut på dato. Men Fett ligger for øyeblikket på tredjeplass, da. Vi har bilder fra oppgjøret mellom de to lagene som ligger foran. Du som nøytral i den vurderingen, hvordan vurderer du opprikskampen her nå? Fett har kommet litt på etterskudd. Så ut som Espen Søgaard og Fett skulle kruse inn til et opprikk litt tidligere. Nei, jeg synes det personlig det at Høland har vært det klart beste laget i år, og fortjener å rykke opp ut fra at de leder vel med noen 3 poeng på Lørskog, og så er det vel 6-7 på Fett. Så de går nok opp. De har tøft program igjen, de har Ånes igjen, de har oss igjen, og de har Fett igjen. Så det er det som kan ødelegge for dem. Det er kampprogrammet, det er altså de 3 kamper der, da, til å vinne rota. Lørenskog 2 har begynt litt sånn halvshake, men har egentlig vunnet 10-11 på raden, tror jeg. Så de følger nok med. Fett, litt sånn, begynte bra, men har liksom hatt en litt sånn down på høsten. Var god nå mot oss sist, synes jeg. Men jeg tror det blir 2 første trykk opp. Hva tror du, Fredrik? Ja, jeg er enig med Erik. Jeg tror også Aurskog, Høland og Lørenskog 2 rykker opp. Men jeg tror ikke det er noe krise for Fett at de ikke rykker opp. Nei. Men Aurskog, Høland var jo lenge ubeseiret. Nå har vi bilder fra den kampen hvor det første tapet kom mot Lørenskog 2. Skal se bildene, det er ikke nødvendigvis logisk at det ender med tap. Og en del kontroversielle avgjørelser som vi kan se på. Ganske tidlig i kampen. Her Stian Skjeggenes, som etter hvert kommer inn i action her. Oh! Er det dommer Rune Løbersli som gir det gule kortet? Løbersli har selvsagt rett i den situasjonen. Nei, den er grei. Og så er det rett etterpå Skjeggenes igjen. Og han tråkker vel på foten og stempet han, eller? Ja, vi får en reprise her etter hvert. Det er Løbersli i hvert fall ikke... Han ber for sin... Urskyld er Skjeggenes, men da ryker han ut. Vi får en reprise her. Korrekt, den er riktig. Jo, men han blir vel redd fordi at han andre kommer med sålen. Det er vel derfor han gjør det, ikke det? Han kommer jo litt røft med knottene han blåser og går ned der. Du skjønner det? Ikke det derfor han svarer med å takke? Men han har jo vinkel, helt annen vinkel på foten. Ja, ja, jo, men likevel, det, når du er ute der og det... Men selv med 10 mann, da, så er det Lars-Erik Svardal som vanligvis skårer ganske mange mål, men han bommer på den. Oi, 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 oi. Det er stor. Jeg pleier å skåre. Alt er vanskelig, klart da. Ja. Er det, her er det ikke samme situasjon, det ligner litt. Men han her er jo en, han er divisjonsklart beste spiller. Svardal. Etter i hundet. Og så er vi over i andre omgang, og da er det Martin Vestereng som felles og får Aurskog Høland straffe. Fortsatt 0-0. Så den vil ut, eller? Nei, den så greit, faktisk. Og så er det samme mann som tar den, og det skal den vel egentlig da ikke gjøre, og den er en klar bom. John Terry. Da går det som det ofte går i fotballen hvor ett lag ikke skårer på sine sjanser. Walid Idrisi sender Lørenskog 2 i ledelsen. Og her er det Imad Ohadu, som setter inn så lett å se den. 1-0. Med 2-0 var det. Stemmer kanskje. Det er litt greit rødt kort. Så blir det 3-0. Ved Idrisi, Walid Idrisi, som skårer sitt andre for kvelden der. Enkel lob. Men er det sånn at Lørenskog begynte å styrke andre lag og toppe og flytte over spillere for å rykke opp? Ja, ikke direkte, for de begynte det ikke med, de hadde vel et tap, 7-3 tap helt til startensangen, og så hadde de bare uavgjort det. Og etter det så begynte de å hive på 10 og 11 A-spillere, og det hadde de egentlig stilt med egentlig jevnt over hele sesongen, så de hadde egentlig stilt bra, og de har vel også en stall som er 30 mann. Brukbar bredde. Ja, så de har jo et integrettslag, og de har en A-stall på 30 mann, og da klarte de å være mye gode spillere. Hvis lagene er høyere oppe i divisjonen, bestemmer seg for at andre lag skal være på et visst nivå, så pleier du å lykkes med det, hvis det blir viktig nok for dem. Odd 2, sant? Apropos Odd 2, de er jo i samme avdeling som Ulkisa og Fløy, som David følger, og dem...
begynte vel en andrelagskamp med tre spillere som hadde vært med å lede mot Borussia Dortmund uka før eller noe sånt. Og, ja, man kan mene hva man vil om det, men det blir jo gærent. Ja, det blir så ulikt for de andre. De møter så ulik motstand, så det er en utfordring. Det er særlig med tippeliga, synes jeg det er. Vi møter mye av det samme i fjerdefjorden, altså. Vi har noen lag som nå ligger blandet inn i den nedrykkstriden i fjerdefjorden, sånn som Kjesmo 2, som jeg på en måte trenger noen poeng til. Og nå er det 3-4 serierunder igjen, og det blir spennende å se hvilket lag de vi skal møte på onsdag, om de snur hele rekka si. Og de har ikke så mye mer å spille for, men det er jo det som er problemet. De har ikke noe å spille for i tredjefjorden, sant? Det er det verste. De da snur hele rekka si, og det, på en måte, det er jo ikke fair overfor de andre lag. Jeg hadde noen skrekkeksempler da, vet ikke om det var vært i Lørnskog eller hvor, men hvor man startet med folk som egentlig er på krykker, og så går bytten ut etter et par minutter, ikke sant? Vi hadde vel det som ble omtatt som tidenes fjerdedivisjonskamp på Romerike her mellom Lillestrøm 3 og Ulkisa 2 også for noen år siden, hvor de da hadde snudd på begge laga, og Torgeir Bjarmann, Ove Røsler, Gunnar Halle. Og Gunnar Halle spilte vel, og da, ja, det tror jeg er verste match. Det er på Magnus Halle spilte også, ja, men det kan gå til det. Ja, og andredivisjonslaget til Ulkisa var også tappa, så det var jo andredivisjonssuper. Det er derfor vi reser med å fange opp sånne kamper, så det blir egentlig tippeliga-kampene. Så det er sånn der. Ellers så har vi har jo fått en kultfigur på Romerike etter hvert. Vi tar jo litt æren for at vi har fått fram Blakeren Fredrik Larsen via vårt studio her på Martins. Det her, dere har skapt han som TV-personlighet? Det er det vi mener da, ja, okay. At vi har litt av æren for det. Og så har han selvfølgelig mye av æren selv fordi at han er den han er. Og du kjenner han litt, har jo vært i Vegas med, men det skal vi kanskje ikke gå så nøye på. Det skal vi ikke gå inn på. Det kjenner han jo som en replikkunstner, en kjempeartig fyr med stor innsikt. Han er jo en oppegående fyr med en fantastisk replikk. Altså, han er så munter og så treffsikker i formuleringen at han er det fryd å være i nærheten av oss. Men vi skal sjekke hvor treffsikker han er nå, for vi har vist den noen mål fra Strømmen stadion som har blitt skåret i løpet av denne sesongen, og så har vi sammenlignet det med mål som Blakeren selv har skåret i sin karriere. For han mener nemlig at det er hans mål som er det fineste på Strømmen stadion ever. Ja. Hukommelsen er fri. Så da ser vi på den samtalen vi har hatt med Blakeren. Det har blitt skåret en del fine mål på Strømmen stadion opp gjennom historien. Du har jo skåret noen av dem, Fredrik, men vi har et par fra nyere tid som jeg tenkte vi skulle se på først. Ja. En kamp mellom LSKs juniorlag og Strømmens juniorlag i Integrets. Åh! Robin Lindahl. Ja, var nydelig, han. Så er det 3-3 i kampen og nærmer seg slutten her. Det er Kristian Bjørndalen som legger ut til en kamerat, og så får han igjen ballen der, ja. Åh! Det er en nydelig scoring. Men det er nok ikke det fineste som er laget på Strømmen stadion. Den er jeg. Du har den. Jeg føler at den er enda et hakk bedre, altså. Så han må nok trene litt til. Du mener at det er litt å gå på her? Ja, litt å gå på. Rein treff, da. Ja, jævla fin scoring, da. Helt nydelig scoring. Det er sønnen til Melby, sier jeg, som legger inn. PK Melby. Spilte på Everskog. Ja. Det er ikke mange som tar den der, altså. Men hvor mange har du som er finere? Nei, i hvert fall ett. I Øvik-Lin. Vi har Finn inn. Har du Finn inn? Ja. Skal vi se på? Det må vi se på. Som ikke Øvik-Lin klarte å følge opp. Jon Petter Nilsen prøver først et skudd. Her får du valg. Treffer en Øvik-spiller. Så kommer Fredrik Larsen som får en kjempetreff som strømmer publikum. Ja, den er bedre. Den er bedre, altså. Hvor faen for treff jeg får der, altså. Det er dårlig mottak, vet du. Der. Der får han der nå. Spretter litt også. Der, dårlig mottak. Ja, han spratt litt, sa du. Så fikk jeg litt der på halvspretten der. Se keeperen. Ser ikke, nei. Ja. Fornøyd med den. Ja, fornøyd. Men se den matta! Hva ser du med stadion? Ja, hva er dommen? Det var at han feier til den fra 30 meter. Han så rufflete og rugglete underlag. Og nei, de tynne beina han hadde, og det er dristig, altså. Det er tøft. Det vinner om en mann med selvtillit.
Det var ikke dårlig den første der, eller? Ja, fantastisk. Det jo fantastisk. Den gikk så fort, den, den så jeg først på reprisen. han hadde liksom ikke fri, han, nærmest innsyn, altså, det å velge å skyte når du så skrått på, det jo bare opp i motsatt kryss du kan, kan få han inn, altså. Så det høy, høy risiko for tribuner og stadionur og alt mulig annet enn mål, altså. Det et mål fra 1998 dette her da, men Kristian Bjørndalen sitt i 2015 eller Fredrik Larsen sitt i 1998? Få spørre målskåren Soltvedt i midten her. Nei, jeg liker Blakers mål. Det, liksom, det kjenner meg litt igjen i den måten med humpete bane, litt sånn dårlig touch og så bare får du et lykketreff. Og, så jeg går for Blakers. Soltvedt kjenner seg. Hvilken er lettest å ta da, for å si det sånn, som keeper, i og med at du er keeper? Nei, jeg ikke keeper lenger, men hadde vel ikke tatt noen, tror jeg. Konkluderer med at det var to gode mål. Ja, fantastisk flotte mål, altså. Den siste der jo egentlig teknisk mer briljant. Det Blakan gjør jo på en måte bare å dundre til. Det egentlig... Det vanskelig, det mottak, og det å velge å skyte, ikke dempe, men skyte direkte. Det krever en følsomhet og en spisskompetanse som jeg ikke er sikker på at Blakan har, altså. men det er viktig for Blakan å få dette nå midt i det koka han er i nå, at han får vist at han har en fortid her. Og det er viktig. Det er viktig det, å få frem den dimensjonen der. Hvis folk tror bare at han er en Bayerns humørspiller og går ut og sverre kjeften, det å se at han har en bakgrunn og at han har operere på dette nivået her, med såpass uttelling, det er viktig for når han skal begynne å høste fruktene av å bli TV-kjendis. Det er viktig at folk har et realistisk bilde av han og skjønner hele mennesket. Og så kjenner formingsårene hans, det er viktig. Vi har det berømte sitatet fra tidligere Strømmen-kaptein Sigurd Dahl. Blakeren er bedre avslutningsteft enn Ole Gunnar Solskjær. Den bruker han nok for det det er verdt. Han avgjorde i sin tid den kvalikkampen om Strømmen og Ullern, da de gikk opp til andre versjon. Erling Knudson spilte for øvrig på Ullern, og da kom han inn som innbytter. To touch, to mål. To touch, 2 minutter, 2 mål. Det var noe i den duren. Bra. Så sikret opprykket den gangen. Så han har sin del av æren for at Strømmen er på nivå 2 den dag i dag. Ja, da har vi vel kommet til veis ende her. Ja, morsomt. Festlig, fantastisk at dere følger med. Det synes jeg er prisverdig at lokalavisen engasjerer seg. Og det må jo være så motiverende for dere som steller med det, at media bryr seg om det og følger med og gir folk sjansen til å, selv om du ikke har anledning til å gå på kampen og følge med sånn, så kan du gå inn på nett og få det med likevel. Det må være fantastisk motiverende. Ja, så er det jo en snakk i sin lokalmiljø, at man på en måte bringer en person fra lokalfotballen her og og det er poenget, med det er jo med de Bergens tidene, så visste alle i Bergen hvem alle var. Da visste du at Haveland-brødrene spiller i Bøyne, Kallisen spiller i Nymark, du visste du kunne plassere de i Nordnes og Varig og Djerv og Åsa. Alle visste hvem de var. Nå vet vi ingen hvem som spiller på Fyllingsdalen og Åsane en gang. Fordi at lokalavisen har sluppet det der og hevet seg på Cristiano Ronaldo-bølgen, og alle skal bare være med på det store og festlige. I stedet for å dyrke de lokale profilene, og motivere de, inspirere de, og få det beste ut av de, fantastisk. Alle kjente alle i Bergen-fotballen i gamle dager. De var profiler, selv om de spilte på Nykroborg i 2. divisjon, så gikk det historier om de. Og det var jo også replikkunstner, det var jo beretninger og replikkvekslinger med dommer og sånt. Fantastisk, ja, fantastisk. Og vi skal ha veterantreff i Bergen, og gamle fotballspillere må være over 50, 2 dager før tippeliga-avslutningen skal vi ha sånn treff. Og det er en enorm interesse, vanvittig påmelding. Der kommer de med nye hofter og nye knær og ruller inn og skal snakke om gamle dager. Ikke var det penger, ikke var det noe profitt, men alle du treffer, og du snakker om liksom, ja, men hvordan er det å være gammel og måtte til Lærdal og få ny hofte og ny knær? Det var verdt det, sier de. Og de har ikke tjent en krone på fotballen sin. Det var verdt det. Jeg vil gjøre det samme om igjen. Det sier alt om fotball, altså. Sure. Takk til Fredrik, Eirik og Davy. Hjertelig. Neste gang tar vi det ovenpå. Det kan jeg nok love at vi skal gjøre. Takk for at du så på. Vi er snart tilbake med en ny bakmålssending fra Martins. På gjensyn.